konge som en tidlig morgen sto på sin balkong. Han sto og så utover byen. Sola var i ferd med å stå opp og lagde gyllent skjær over hele byen. Duggen disen forsvant mellom bygatene og etterlot seg dugg som var som perler i det sola sto opp. Framfor seg hadde kongen en kopp med te. Ved siden av koppen hadde kongen en krukke med honning, som var i ferd med å bli myk ettersom sola steg opp. Baken for kongen på høyre side sto kongens rådgiver, slik tradisjonen var. Og rådgiveren sto der og holdt et nøye blikk med kongen, for kongen han smilte litt for mye denne dagen. Kongen han var litt for stolt denne dagen, og kongen han tok en pinne. Han dyppet pinnen i honningen, han rørte den rundt, og så løftet han opp pinnen for å dyppe den i teen, slik at teen fikk en smak av sødme. Men i det samme så dryppet en liten dråpe honning ned på rekkverket, og rådgiveren sa, deres majestet, en dråpe honning falt ned. Hvem bryr seg om én dråpe honning på en dag som denne? Men det... Der i sola ble den dråpen med honning flytende. Og den rant nedover kanten av balkongen av rekkverket og falt ned i gata der nede med et lite dunk. Og straks zoom! Var fluene der. For de hadde jo været dette søte, så nå summet de rundt honningen. Borti en park litt unna, ikke langt, satt det noen fugler og gjorde sin morgenstrekk. Og de fikk jo se fluene som hadde samlet seg, og de tenkte gratis måltid. Så de slo ut med vingene, fløy bort, satte seg ned i gata til å snappe i seg fluer med det samme. En katteier slapp ut sin katt, og den strakte fram potene og satte halen i været. Men så fikk katten øye på fuglene rundt fluene, og katten ned med det samme til å jakte på fuglene. Borti gata hørtes det plystring. En ung gjeter var på vei gjennom byen. Han kom fra en landsby i nærheten og var nå på vei til kongen for å søke arbeid som gjeter. Ved hans side gikk hans trofaste hund, den hunden som han selv hadde trent opp, den hunden som lød hans minste vink, bortsett fra i dag. Som dere sikkert skjønner, hunden for på katten. Hunden knakk nakken på katten med ett eneste og katteieren, han grep tak i en kost. Han for bort til hunden med kosten, og med ett slag drepte han hunden. Og gjeteren, den unge gjeteren, så hvordan hans livsverk var falt i ruiner. Og katteieren falt ned og slo hodet mot en brostein og var død. Der oppe på balkongen sto den fortvilede kongen og den forskrekkede rådgiveren og så hvordan katteierens familie kom stormende ut av huset, og hvordan de grep tak i den unge gjeteren, og hvordan de torturerte ham til døde, og ryktet spredte seg fort til landsbyen. Der samlet gjeterens familie seg, hans venner, hans naboer, og de grep til våpen som sverd og høygafler, og så dro de mot byen, og så braket de to familiene sammen der i byen, og det spredte seg. Landsbypresten, han manet sitt folk og sa til sin Gud at nå måtte han stå ved deres side. Bypresten, han ba til sin Gud og sa at nå er den hellige krigen i gang, og det spredte seg. Og bror, han kjente ikke søster, for hennes ansikt var dekket til. Naboer satte opp en mur seg imellom. Mor, hun var blitt blind. Far, han så hvordan sønnene forsvant i purpurregn, og det var så ille at selv duene gråt den dagen når kongen han sto der og kjente hvordan slottet falt sammen stein for stein. Mange år senere, ved havet, slo de leir,
og de så utover havet i håp om at en båt skulle komme og hente dem. En båt som kunne bringe dem til øya, livets øy, ungdommens øy, en øy som ikke var kringsatt av fiender. En øy med fred og menneskeverd, hvor de kunne sette seg ned med en kassegitar og synge en allsang. Der i leiren var en liten gutt på 3 år. Han hadde aldri kjent et hjem, men nå satt han på fanget til sin bestemor. Ikke visste han at snart skulle havet omslutte ham og gi ham en evig søvn. Men nå satt han på fanget til bestemor, og snøret rant fra nesa, og beina var dekket av gjørme. Og han så opp på sin bestemor og spurte, hvordan begynte det hele? Og hun svarte, det begynte med en dråpe honning.